Jeg bruker å legge sånn feller rundt omkring. Jeg legger en femmer under der, eller bare for så bevisstgjør folk på at vi må se ned, vi må se rundt oss. For det her er jo, det er jo en perfeksjonisme vi er på med. Kunne jeg jo kjørt regime, sånn som det ofte er på sånne restauranter. Knallhardt, ingen musikk, og krever at folk springer og kjeft, og, men det orsker ikke alt med. Det er jo litt sånn tabloidene fokuserer jo på en mann som regel, uansett hvor mye du nevner folk da. Men sånn som på nettsiden så har jeg valgt også å ha bilder av alle ansatte for eksempel. For de får si litt om hvem de er og hva som er viktig for dem. Og så er det det med det kreative igjen da. Hvis at du har vært med og kreert en rett, så får du eierskap til den retten. Kokkene serverer all mat, så de får stå og være stolt over det de har gjort hver kveld. Det tror jeg også er viktig. Mens servitørene får bruke mer tid på vin og service da, som i deres interesse igjen da. I tillegg å ha det gøy på jobb. Det er også veldig viktig.